folkens, velkommen tilbake til en ny video, og i dag så har vi det litt jallamekk siden Sander skulle ha med kamera til Q&A-en og filme, men kameraen sto på, så vi måtte komme med en alternativ løsning og filme med PC-en min. Ok, så det her blir en 3000 spesial Q&A med en giveaway. Vi skal ha giveaway på en genser fra butikken Vårus som vi selger, de genserne vi selger, så vi har lagt ut noen nye gensere nå. Og den legger vi en link i description hvor du kan finne dem, fordi TNG-nettsiden er nede nå, så det er et annet sted du må gå inn for å se på dem. Men i hvert fall, vi har fått ut mange nye gensere til salg. Både gensere, noen nye stickers, og en kopp. En kopp. Men uansett, vi skal ha giveaway, og vi tenker at vi kjører giveawayen på Instagram. Så hvis dere allerede ikke følger oss på Instagram, gå og gjør det. Husk å subscribe til oss på YouTube, og så tagg to venner som dere er ute og kjører med på sommeren under bildet vi legger ut på Instagram. Dere ser når vi legger ut bildet, så er det bare, vi kommer til å skrive under at det er til giveawayen. Så er det bare til å kommentere to mennesker som dere kjører med på sommeren under der. Og så er det med giveawayen. Og så trekker vi en tilfeldig vinner, og han kan velge ut en random, eller en tilfeldig ting da, fra nettbutikken vår. Yes, så la oss kjøre i gang med Q&A igjen. Yes, let's go. Skal jeg begynne? Ja, det kan nok begynne. Det er egentlig spørsmålet der også. Har du tenkt å bytte eller kappe skiltopphengig på duken din? Nei, duken er solgt, så den har jeg ikke lenger. Nei, vi kan ikke ha meetup i Stjørdalen. Stjørdalen? Fordi jeg tror de er oppe i Trondheim, er det ikke? Jeg tror det er jævlig langt nå, så dessverre kan vi ikke ha meetup der, men vi kan ta en road trip dit en gang og møte noen folk oppe der. Men det blir ikke noen meetup sånn som vi kan planlegge der. Skal jeg da spørre? Vi bare tar over der. Hvordan linje på VG skår dere? Jeg går rørleggerlinja, VG2. Rørlegger. Og jeg går i studie på Fredrik i Fredriksen. Hvordan mellomtung skal dere ha? Jeg tror ikke vi har, eller i hvert fall ikke jeg har ikke bestemt meg for hvordan mellomtung jeg skal ha. Men det blir motor, det blir ikke liggesykler nå, det blir motor. Så jeg har ikke planlagt hvordan sykler enda, men motor blir det. Ja, jeg tror det bare blir noe, det blir ikke noe dyrt i hvert fall. Bare fordi vi har lyst til å øve og ta wheelies og litt sånn forskjellig. Yes, så det er bare å glede seg at vi får mellomtog, det blir masse stunting and shit. Tryning og litt sånn. KTM eller huskaren nå? Jeg vet ikke hvordan, det spørs fordi liksom begge syklene er fine, så det går ikke an å velge mellom dem, tror jeg. Nei, jeg liker begge to ganske mye, så det er vanskelig. Hvor mye har syklen deres gått? Duken har gått 16 000, tror jeg. VRX-en har gått 37 000, tror jeg. Hvilket er det altså? Er det mulighet for salg av syklene deres hvis det er det? Jeg skal selge VRX-en, men jeg har ikke kommet med noen pris om det, så det kommer til å bli mulighet for å kjøpe sykkelen min etter hvert når jeg selger den. Jeg kommer til å si for før jeg skal selge den. Det blir fortsatt litt til, for jeg skal bruke den frem til jeg får mellomtung, så men uansett, jeg skal selge den etter hvert. Jeg tar spørsmål. Det er bortsett. Ja, hva slags bil har du, Sander? Jeg har ikke noen bil ennå, ass. Jeg kjører bare over eldre min sin bil, så det er ikke noe... Ingen av oss har bil, men jeg kjører Mercedes B180. B-klasse. B-klasse. Ellers så har jeg en Polo. Jeg skal akkurat si Polo, fy faen. Golf. En Golf. Jeg også kan kjøre. Sander kjører sånn elektrisk shit, sånn i3-greier. Jeg vet ikke, jeg tar det her. I3. Jeg kjøper å bruke bensin, vet du. Ja. Moped vs. lett-MC, det er jo lett. Det er ikke noe spørsmål. Ja, moped. Nei, lett-MC også bare, du tjener så mye på det. Det er mye morsommere og alt, liksom. Det er mye bedre. Skal jeg ta spørsmålet, eller skal du ta... Jeg bare kjører for det alle her, jeg. Jeg bare tar alle spørsmålet, så kan du ta etterpå. Ja. Redigeringsprogram. Vi bruker to, da. Ja, vi har brukt Sony Vegas. På mye av det. Ja, også, men i det siste så har vi prøvd å bruke Premiere Pro i stedet for, siden vi synes det er mye bedre kvalitet fra videoene Tips til å tjene penger. Jo, det er mange muligheter til å tjene penger. Du kan gå på Finn, småjobber. Selge aviser. Du kan bli YouTube-stjerne. Du kan streame på Twitch. Du kan bli en jævlig god gamer. Du kan få deg en jobb. Det er mange muligheter til å tjene penger på. Det er helt, ja. Hva var deres inspirasjon til å begynne med YouTube når, ja, det bytte skiltepenger, det skal man ikke. Men inspirasjonen vår var vel andre YouTubere som vi så på. Vi så på masse engelske motorvloggers og sånn, og så savnet vi å se norske motorvloggers, og vi startet... Vi er vel den første dual-vloggers da, på norsk. Men Erling var jo første til å lage motorvlogs. Så det var han som egentlig inspirerte oss på en måte til å gå med dual-vlogging og litt forskjellig. Men så kan vi si at vi er en fast motorvlogging-kanal, det er ikke Erling. Så vi er den første faste motorvlogging-kanalen. Det er vi. Som i hvert fall har vært aktive på YouTube da, som jeg har sett. Brått så kan det ha vært noen andre som har laget en video, liksom, men som aktive youtubere så vil jeg si at det er oss. Hvor lenge har du tenkt å holde på med YouTube? Stor fan. Takk. Vi holder på med YouTube så lenge vi klarer å... Det går jo bare oppover, vi vokser jo og blir større og større. Så drømmen er vel å leve av det en dag, selv om det er kanskje litt overmål, men drømmen er det en dag, å leve av det. Så vi kommer ikke til å gi oss med det første. Ja, nå er det din tur. Ja, greit. Skal dere på noen langturer i år, og med syklene? Vi har ikke planlagt noen langtur enn oss, men vi har jo egentlig lyst... Vi har jo snakket litt om det, at vi burde ta oss en langtur. Men det spørs litt, fordi jeg jobber kanskje, så jeg vet ikke om jeg har hvordan sommerferien min blir, om jeg får vanlig sommerferie eller ikke. Men uansett så planlegger vi kanskje å ta en tur. Om det ikke blir en langtur, da får vi ta et par dager og kjøre et sted. Det bør ikke være så lang tur som forrige gang, men i hvert fall en liten tur hvor det blir overnatting og sånn. Ja. Hvordan mellomtung sykkel skal dere ha, og når? Ja, når har vi ikke svart på, men når... Det er vanskelig å si når vi får det. Ja. Så fort sesongen starter, så kommer vi nok til å begynne med å kjøre timer i hvert fall, satser jeg på. Ja. Og komme i gang så fort sesongen er i gang, så jeg får mellomtung, i hvert fall før sommeren. Meetups vi skal på. Det er bare å dra på Harrihanden. Harrihanden er ikke lenge til nå. Nei, det er det. 17. april? Ja, det er rundt i april i hvert fall. Hvis du søker på Harrihanden 2017 på Facebook, så kommer arrangementet opp. Og da er det bare til å komme dit, fordi vi kommer i hvert fall litt. Så har vi på å møte noen folk der, som vi alltid gjør, så det er koselig. Og så blir det nok hvis vi finner noen andre meetups. Ja, vi kan jo legge noen forskjellige meetups vi skal på nede i beskrivelsen. Ja, det får vi til. Men det er nok lettere for oss å gjøre det etter hvert når vi kommer litt nærmere sommeren, fordi folk begynner liksom ikke å planlegge meetups etter enda. Så kommer vi nok til å finne noen nye meetups og sånn etter hvert. Men foreløpig så er det Harrihanden 2017 i april. Når skal du selge VRX-en? Ja, VRX-en blir solgt så fort jeg har begynt på mellomtunglappen. Jeg kommer nok til å ha den helt frem til jeg kjøper, eller kanskje ikke helt frem til jeg kjøper mellomtung, men jeg har tatt mellomtunglappen, og hvis jeg finner en sykkel jeg vil ha, så selger jeg den først, og så kjøper jeg meg mellomtung etterpå. Hvorfor burde man ta lett og ikke mopedlappen? Ja, det er egentlig lett svar, fordi vil du kjøre litt fortere enn 45? Eller du kan jo trimme da, det er jo alltid trim, men vil du kjøre lovlig over 45? Og så en annen ting er at du får mye mer forståelse av trafikken, til billappen og sånn, så blir det mye lettere for deg med billappen. Jeg føler det er mye mer risk også å kjøre moppen også. Du kjører noe sakte, og bilen kjører forbi deg hele tiden, og ja, det er sant. Mye farlig for bikjøringer og sånn. Så det kan være farlig å kjøre mop etter tider. Ja, EX125, eller VR125 var lettest på bakhjulet. EX125 var mye lettere enn VR på å dra på bakhjulet. Vi snakker om VR i dag. Ja, men det er jo... Alt er jo lett å dra på bakhjulet, bare du kan det. Ja. Det er ikke et problem å dra noen ting på bakhjulet, så lenge du klarer å dra på bakhjulet. Ja, det er nok lettere å få en ekstra på bakhjulet. Ja, det er det nok. Du kan jo bare powerwheele bortover, så... Yes. Jeg tror nok EX-en er det ting. Yes, it is. Men det er alt vi har i den videoen her, siden det ble litt jallamekk. Men uansett så kommer det en video, og jeg vet ikke om den her kommer før eller etter snøskuter-videoen. Kanskje før? Ja, vi putter ut den her først. Så det kommer en snøskuter-video etter hvert etter den videoen her. Jeg vet ikke hvor langt etter den videoen her, men et par dager kanskje. Og så skal vi prøve å lage så mye videoer vi kan videre. Det har vært jævlig dårlig vær sist, og vi har ikke fått filmet noen ting. Og vi har ikke hatt noe film egentlig, fordi vi føler at vi ikke går for langt unna motorsykler og sånn egentlig, og mye forskjell her, selv om vi kunne kanskje lagd noen vlogs og sånn, men vi har lagd noen videoer, vi har prøvd å holde det opp liksom, for å vise at vi fortsatt er aktive. Men som sagt, husk giveaway, gå på Instagram, kommenter to av vennene dine som du kjører med på sommeren, så skal vi si fra når vi trekker vinner og sånn. Bare følg med på Snapchat også, hvis dere ikke allerede følger oss der, så kommer vi nok til å legge ut noe bilder og videoer her, hvor vi forteller litt mer om giveawayen og sånn. Vinneren får en valgfri ting fra nettbutikken Vårus, og vi legger link til nettbutikken under videoen, så kan dere gå inn der og se om dere vil kjøpe noe, hvis dere vil det. Vi har gått med masse nye design nå, og det kommer sikkert flere etter hvert også. Og så snakkes vi i neste video om et par dager forhåpentligvis. Ja, det er i hvert fall ikke å måle så lenge. Og så legger igjen en kommentar hva dere kan se oss filme mens det er dårlig vær ute. Like videoen. Og subscribe. Så prekes vi.